Nå skal vi ut på is, som det er en viss sjanse for at vi kan gå gjennom, og da må vi alltid ha godt med sikringsutstyr. Ispigger, det er helt standard utrustning når man skal gå på blank stålis, for det er nesten umulig å komme seg opp uten det. I tillegg til det så har jeg med kasteline hvis jeg må hjelpe andre. Eller eventuelt hvis jeg havner i råket, kan jeg prøve å kaste den opp så andre kan få tak i den også. Og så har jeg en isstav som jeg kan slå gjennom isen, og hvis jeg ikke kommer gjennom med den, så bærer den meg på skøyter også. Oppi sekken så har jeg en pakksekk som er vanntett med tørre klær hvis jeg skulle være uheldig å gå gjennom. Så jeg har mulighet til å skifte det til noe tørt.